Vi vet at IT-sikkerhet ikke alltid står øverst på prioriteringslisten hos norske bedrifter. Det kan være av ulike årsaker, som mangel på tid, ressurser og kompetanse. Og dette kan vi gjøre noe med. Vi i Data Equipment jobber hver eneste dag med å sikre norske bedrifter. For realiteten er at antall dataangrep øker kraftig, og ingen virksomheter, uavhengig av størrelse eller bransje, er forskånet. Vi har utviklet sikkerhetsplattformen IntelliSec, hvor du som kunde får tilgang til den beste sikkerheten på markedet, levert som en tjeneste, og hvor vi gjør jobben for deg. Vårt sikkerhetsteam har erfaringen og ekspertisen som skal til for å beskytte din bedrift. Og det er de som er der for deg hvis du skulle bli utsatt for et dataangrep. Tjenesten er utviklet slik at det er enkelt å komme i gang og gir umiddelbar beskyttelse. Du vil alltid ha full oversikt over status på dine tjenester i vår portal og våre rapporter. Avhengig av bransjen du er i, eller om du trenger å sikre data i skyen, på hjemmekontoret eller i eget datasenter. Vi er opptatt av å finne riktig løsning for deg og din bedrift.